Jeg er med Elias Bertheusen. Han er da profesjonell golfspiller. Per dato, spiller på Asiaturen. Forsøker å leve av det her hjemme på Team Norway da, som er en av de fire de satser på i Norge som skal til OL i Rio om to år. Han er hjemme nå, og tilfeldigvis da, så har han jo gått på Strinda. På idrettslinja der han også. Før han turen til NTG, det er noen år siden.